just wanna find someone who understands. No teaching. Nå har vi en ny konkurranse på gang. Dette her blir kjempegøy. Vi har da en kveldsmakeup og ansiktsbehandling fra hudpleier. Just being, is it so? Vi har en negledesigner som tar neglene dine. Vi har også en kjempeflink fotterapeut som tar føttene, steller med dem. Og så har du meg da, som har lyst til å gjøre deg fin på håret, klippe deg, stripe deg og farge deg, eventuelt bare farge. Less hiding, more finding, and I don't wanna be lonely and confused.